Så vi her igjen da, midt på dagen. Og midt på natta for den som ser på reprisen, men nå det, akkurat når jeg står her nå, så det midt på dagen. Ikke sant, Hanna? Ja, vi har ikke kommet så langt enda. Og tenkte at vi har dagen I dag. Ja. Jeg gleder meg. 10. mai. Ja, det det. 10. mai I dag, ja. Det det. Og vi har litt av hvert på hjertet vi. Det har vi, og vi har jo så mye fine folk vi skal snakke med I dag, Terje, som vanlig. Vi bruker jo å få tak I mye, mye skatter. Ja, det gjør vi, og vi jobber jo litt med det også. Det liksom det å du må stadig ta kontakt med nye mennesker. Vi ønsker å snakke med stadig flere, og som har noe på hjertet, noe å dele. Ja. Det det som på litt av poenget. Og en av dem som skal dele da, han heter Olav Nygaard, han skal snakke litt om en sang. Kveld, jeg har holdt på å si kafé, men det sangkveld kaller de det, ja. Som har holdt på I Philadelphia Mysen I mange år, og han har vært engasjert I det I noen år. Og så har du skaffet en gjest, minst. Ja, jeg skal snakke førstemann ut, det Rune Borgstad, han en av pastorene I Livets Ord I Uppsala, okay. Og han har skrevet mange bøker, men nå har han kommet ut med en ny bok, ja. Som heter Det underbare livet I Kristus, ja. Så vi skal snakke. Kan han norsk og snakke svensk? Det det, så han norsk, men boka på svensk, så ja. Det litt morsomt. Ja, det det, men vi skjønner jo svensk. Ja, vi gjør det. Heldigvis. Så heldigvis gjør vi det. Og så Kjell Elvis Bjørnstad. Mm. Han jeg visste faktisk ikke at han fått skal vi si en av verdens ledende innenfor det å være sånn Elvis imitator som heter det vel. Sier du det? Ja. Han oppe I toppen. Helt I toppen I ja. Verdensklasse. Ja, det visste jeg ikke, men det kom fram oppdaget jeg om dagen. Så gøy. Han skal vi ha en prat med. Så och så må vi ska vi se på att jag har varit snackat med en kar som heter Per Henriksen, körlärare. Ska vi se han har väl egentligen alltid varit upptatt av vad Gud kan göra under och sånt. Nu har han fyllt 70 och upplever det I praxis. Ja, ikke sant. Och det är spännande när han liksom berättar att blinde ser, döva hörer, så är liksom sån pratar du tull eller vad är det verkligen sant? Mm. Men han opplever det, han skal fortelle om det. Det sterkt å høre de historiene, ja. Hvor Gud virker altså. Ja. Og så skal vi jo snakke med Kjell Haltorp, som pastor I Sion Vanse, blant annet. Blant annet. Han har mange ting han holder på med, og vært I Nord-Irak og I Tyrkia, og der skjedde det litt forskjellig, som vi skal høre om senere. Og så skal vi høre om fra Nils Samuelsen, som KrF-politiker, okay. Som har en kommentar angående disse nye skolesekkene I Troms og Finnmark. Som har da politisk symbol som ikke alle enige I. Mm. Det jeg har lest I media litt om det. Det helt naturlig at det der blir pratet om, ja, det helt riktig. Ja. Hvor vi på vei? Det kan vi jo spørre om. Det kan vi spørre om. Og vi angår, ja, apropos spørsmål, da, vi har jo et spørsmål I dag, Terje. Ja, det ble falt I min lodd å finne det spørsmålet, det men det også vanskelig I dag, for at, vi hadde en sånn, ja, en sånn kort lesestund da. På morgenen, og det I dag så handlet det om han. Mm. Så spørsmålet ganske enkelt. Hvem var den første kristne martyr, eller hva het den første kristne martyr? Mm. Så kan du svare på det, så må du sende inn til 22-10 med navn og adresse og kodord MPD. Så du med I trekningen om dagens, eller ukens premie det da, og denne uka det jødiske gleder. Bli med inn I det jødiske kjøkken. Det da en kokebok for den som glad I å lage mat. Ser, eller? Ja, det ser jo mer ut som en kok. Det ser ut som de skal bake og litt av hvert. Ja, det kanskje en god blanding. Ja. Ja. I hvert fall jødisk tradisjonsmat ser det ut som der. Så den kan du være med å vinne om du vet svaret på hvem den første kristne martyr var. Ja, og hvis du ikke skulle være så heldig at du vinner, så det fortsatt mulig å få tak I boka ja. På webshop. Yes. Det helt riktig. Da har vi fått med det også. Det bra. Det tid for litt musikk, synes jeg nå. Goodness of God, Gud, altså Guds godhet. Mm. Det jo en side ved Gud. Det bildet utrolig seiligivet, det bildet at den gammel og grå og grinete. Det litt vrangforestilling. Det helt utrolig hvor det sitter I folk også. Veldig rart. Men her synger altså Church in the City, Goodness of God. Goodness of God med Church in the City hørte du her på midt på dagen. Og nå vi så heldige at vi har med oss dagens første gjest, Rune Borgse. Velkommen skal du være.
Tusen takk. Og Rune, du jo bibellærer, evangelist, du en av pastorene I Livets ord, og har skrevet mange bøker, og nå du aktuell med enda en ny bok som heter Det underbare livet I Kristus. Kan ikke du fortelle hva denne boka handler om? Ja, altså, jeg har jo vært med på mange bokprosjekter I mitt arbeid på Livets ord, men jeg har bare faktisk gitt ut to egne bøker, derav hver av denne her nummer to, da. Så det, egentlig så handler det om at oppdatere oss på det som kjernen I trosundervisningen. Og tenke tilbake på 80-tallet, hvor radikalt den forkyndelsen som kom, som lot oss forstå kraften I Guds ord, hvem vi I Jesus Kristus, hva tro og hvordan vi gjennom tro og forstå tro kan se Guds løfter fullbyrdes, hva det innebærer å være en arving I Kristus Jesus og så videre. Altså den her, alle disse sannhetene som gjorde at vi ble frimodige og frie og kunne be for syke og det ene med det andre. Altså, den undervisningen behøver jo oppdateres og formidles liksom I hver generasjon, holdt jeg på å si. Og vi følte vel her på Livets ord at nå behøvde det komme en ny bok som vi bruker I bibelskolen, som vi vil oversette og bruke da I bibelskolene I de ulike landene vi jobber også. Da. Så at, nå den endelig klar. Den har faktisk det har vært en god del års arbeid fram til at produktet kom ut, kan du si. Ja, og det jo veldig spennende tema og et stort tema, livet I Kristus. Det noe spesielt du har lagt på en måte ekstra trykk på I denne boka? Ja, en ting at vi forstår vår identitet I Kristus Jesus. Det jo en forskjell på det at vi I en konstant vandring, hvor vi strekker oss imot fullkommenhet og... men at vi ikke identifiserer oss med våre mangler og brister, men at vi identifiserer oss med det fullkomlige bildet som finnes av oss I Jesus Kristus, da. Fordi at vi satt I en posisjon av autoritet, men også I rettferdighet, der Gud ser oss som ferdige og fullkomlige. Og det utifra den posisjonen at vi får en frimodighet og en trygghet, og også faktisk liksom kan leve det seierslivet som Herren har for oss. Så det det ene, og det andre også, hva tro? At tro ikke handler om prestasjon, men at tro handler om et gudsverk og en flukt av ordet I mitt indre, som skaper en indre overtygelse, og at det kan produsere mirakler. Da. Så jeg forsøker skape en litt sånn god balansert forståelse av hva tro men også en frimodighet I forståelsen av hvem vi I Kristus. De to tingene har vært viktige. Ja. Jeg tenker på livet I Kristus. Det noe personlige erfaringer du vil trekke fram som på en måte har vært med og preget innholdet I boka? Ja, altså, nå har jeg jo levd det her livet siden jeg ble en kristen I 1988. Og fra og med 1992 så kom jo både jeg og kona I tjeneste der vi flyttet til Sibir og ble misjonærer. 25 eller 4 år etter frelsen og 25 år gamle, 2 uker etter bryllupet. Og da begynte jo en reise hvor vi på riktig behøvde å prøve ut de sannhetene som jeg presenterer I boken her da. Og egentlig så har livet liksom vært en sånn reise av å ha en tillit til Gud, stole på kraften I ordet, få bibelord I livets ulike utfordringer og situasjoner. Og vi har sett det når vi hadde en situasjon med vår fysikk som gjorde at vi ikke kunne få barn, og vi likevel så til tross på det så fikk vi 3 barn fordi at Gud talte inn I den situasjonen, vår økonomi, vi var fattige. Vi kom hjem fra misjonsfeltet, men Gud hjalp oss, og vi kunne bygge hus. Jeg var utbrent og fikk løfter på at Herren skulle forny min sjel og komme ut av utbrenthet. Så jeg synes på en måte at hele min livsreise med Herren har bygd opp liksom innsiktene og det som det her presenteres da I boken. Det fantastisk. Og
Rune, hva vil du si til de menneskene som kjenner at de ikke helt der? Hvordan kan jeg komme inn I dette livet med Kristus og så kjenne at ja, du har den hellige ånd, du har fått faktisk mange gaver. Hva vil du si til de menneskene som vil komme inn I et rikere liv med Herren? Ja, nei, men jeg tror jo det at, altså jeg skulle egentlig ville si to ting. Det ene at det veldig sunt å ta til seg av den her typen av undervisning, fordi at undervisningen ifra Guds ord som jeg har fått, har blitt en veldig, veldig viktig del for det livet som jeg har levd med Herren. Det det ene. Så ta til seg av den her tradisjonelle trosundervisningen synes jeg viktig. Det nummer ett. Nummer to, så tenker jeg også det at tro ikke en teknikk eller noen sånn mystiske mekanismer. Tro en relasjon til Gud, og det å bygge en relasjon til Gud gjennom daglig andagsliv, altså lese Guds ord daglig og ta tid med Herren daglig. Jeg tror det helt umulig å leve et bra det skal man si seiersrikt kristent liv om man ikke har det på plass I livet. Altså de to tingene tror jeg veldig, veldig viktig. Og at man tenker at det her Jesus taler så mye om å så og så høste, at ting tar tid, at man bygger ting over tid. Det man sår I dag, det høster man ikke allerede I morgen, liksom. Nei, viktig å ha et solid grunnlag. Den boka her høres ut som har mye matnyttig, Rune. Hvor det man kan få tak I boka? Ja, akkurat nå så finnes den bare på svensk, og det gjennom Livets Ords webshop. Da kan man bestille den der. Det noen der ute som veldig sugne på å oversette den til norsk, så får de gjerne ta kontakt med deg, for det behøver vi gjøre. Jeg skrev den faktisk på svensk denne gangen. Så vi skal oversette den til nok så fort som mulig. Men nå det finnes en webadresse som heter webshop.livesord.se. Webshop.livesord.se. Der går den å bestille da. Yes. Så da det bare å løpe og kjøpe. Rune, tusen takk for at du delte dette med oss på midt på dagen, og så ønsker jeg deg Guds rike velsignelse videre. Tusen takk. Det var Rune Borgsø, som aktuell med ny bok, Det underbara livet I Kristus, for den som interessert I å sjekke ut det. Nå skal vi få litt mer musikk her på midt på dagen, og vi skal høre Charity Gale med New Name Written Down in Glory. Det var Charity Gale med New Name Written Down in Glory. I går så fikk jeg prate med en kar som jeg skal snakke mer med I dag, nemlig en som heter Olav Nygaard. Olav Nygaard, han har jeg bare sett sånn I det fjerne, og har liksom aldri snakket med en sånn løst og fast, tror jeg. Men I går ble jeg litt bedre kjent med han. Jeg skal nemlig være med på å spille på noe I kveld, nemlig en sangkveld I Philadelphia Mysen. Og den som har vært sjef for denne sangkvelden I flere år allerede, det deg det, Olav. Og hvor lenge har du vært engasjert I akkurat dette? Ja, jeg har vært engasjert I cirka 10 år. Når vi hadde bygd ny kirke I Mysen, så fant vi ut at vi ville gjøre litt mer da, for å nå ut flere I bygda vår, og da satte jeg I gang med sangkveld da. Det vil si det var en kar tidligere I vårt gamle lokale, Det var jo han som egentlig startet, men når han la inn årene, så ble det litt stille når vi bygde ny kirke, og så startet jeg litt opp da. Og så har det bare utviklet seg til å bli noe som mange setter pris på I bygda vår her, sånn. Det har bare kommet flere og flere på sangkveld, og når vi startet opp nå etter koronaen igjen, så var vi jo faktisk 140 stykker, så... Hmm.
Ja, da hadde de vel gått og gledet seg lenge da, til å endelig få være med på ny sangkveld. Ja, det hadde de virkelig gjort, og jeg har fått mange gode tilbakemeldinger på at folk ventet på når det var korona. Vi må snart komme i gang med sangkvelder, og det var jo hyggelig for meg å høre da. Det var jo inspirasjon det til å sette i gangen da. Så nå har vi sangkveld hver måned. Hva, hva er det en sangkveld egentlig går ut på? Hva slags sanger? Hvem er det som synger? Hvem er det som kommer og hører på? Hva foregår en sangkveld? Jo, det er jo ikke møte, det er sangkveld. Og jeg pleier å innlede med et Guds ord og be en bønn for kvelden. Og så har vi sang da fra klokka 7 til klokka 7:15. Vi har to avdelinger, som er sånn cirka 40 minutter hver avdeling. Og midt imellom der så har vi en pause hvor vi selger skolebolle og kaffe for en 50-lapp i kaffen. Og så får vi det sosiale fellesskapet, og det setter folk veldig pris på. Det er liksom veldig viktig i sangkvelden at folk kan få snakke litt sammen, for på disse sangkveldene så kommer jo folk som vanligvis ikke går i Philadelphia-kirken, og det er også veldig mange der som vanligvis ikke går på kristne møter, men det er jo sånn, sang og musikk, det liker de fleste. Mm. Ja, det er sant, det er sant, sang og musikk. Det er vi vel stort sett glad i alle sammen, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Mm. Men det går jo mest da, selvfølgelig, det er bedehussanger som det har vært mest av. Ellers så har vi jo litt country og gospel, og jeg liker all sang og musikk veldig godt, så jeg prøver å få til litt variasjon da, og det ser ut som også folk er begeistret for. For jeg har fått mange gode tilbakemeldinger om at vi har fått tak i mange gode artister da, som deltar på disse sang- og musikkvennene. Men det er også sangere fra vår egen menighet som deltar. Mm. Og du sa hvor lenge det varte, du sa, hvem er det som kommer og hører på dette her? Hvem er som, hva slags publikum får du? Ja, det er publikum som jeg nevnte fra Mysen og fra bygdene i omegn til Mysen. Men vi opplever også at det kommer fra Sverige, og det kommer fra byene rundt omkring, fra Moss og fra Sarpsborg og Fredrikstad. Og Askim og inn mot Ørje, så det ser ut som det er liksom få ringvirkninger, at det har liksom blitt et bra konsept da, og derfor så tror jeg at folk kommer og... Men det er jo bedusanger, og det er folk som, ja, som liker kristen sang og musikk. Det tror jeg de fleste liker. Mm, ja, det tror jeg. Men nå skal det sies da, jeg har nå vært der og hørt til og med rockemusikk, jeg. Ja da, det er helt riktig det, så. Du kommer ikke unna, det har skjedd. Nei, jeg kommer meg ikke unna. Men jeg har jo dratt i, ikke bare sangkvelder da, jeg har også dratt i andre konserter hvor vi har hatt andre konsepter, men det er liksom en annen greie, for det har vært inntekt for misjonsarbeidet som vi har ut fra menigheten. Akkurat, akkurat. Så da har det ikke bare vært kristne artister, da har det vært også profane som har vil være med og støtte opp om sånne prosjekter da. Men er ikke det bra da? Kjempefint! Ja. Det er veldig bra. Og ja. Faktisk så har jeg en liten kjerne av, ja, som ikke er troende da, som synes det er fint å få være med og synge i Philadelphia-kirken for å hjelpe andre mennesker. Det må jo en gang være sånn at hvis vi skal nå frem med vår forkynnelse, så må vi komme i kontakt med folk. Du kan ikke snakke til noen som ikke hører på deg. Så det må jo være litt rom for litt takhøyde bør det vel være, synes du ikke det? Jo, det synes jeg det bør være. Mm. Det er det absolutt. Så det... Men det har vi fått, synes jeg, på mange... For når vi bygde ny Philadelphia-kirke i Mysen, vi startet jo i 2010 og var ferdig i 2012, da følte jeg at vi fikk en kirke som... hadde en lavere terskel enn det vi hadde tidligere.
Men det tror jeg skyldes også at vi åpnet kafédrift, som vi holder på og har i noe som heter Oppsal Kaffe i kirken, hver lørdag, med som, jeg vet ikke helt om vi skal fortsette med det, for det dem som har jobbet der, dem drar på årene, og det er ikke så lett å få rekruttering, men det har vært med å gjøre at det har blitt en lavere terskel for å komme inn i Philadelphia. Du kommer, oi, det er jo ikke så farlig å komme hit, sånn det har vist at flere og flere har kommet, og da har vi også fått kontakt og fått det med på våre andre arrangement da, som vi har hatt, blant annet sangkveld da. Riktig. Og saken er jo, evangeliet blir jo forkynt. Også, evangeliet blir forkynt. Det har jeg lagt merke til. Det er jo ikke noe hinder for det. Nei, det er ikke det. Altså, det er et godt budskap i alle disse her fine sangene. Det må jeg si. Ja. Absolutt. Du, Olav, i kveld skal jeg være med og spille. Si litt om kvelden. Ja, i kveld så er vi jo så heldige og skal få besøk av gruppa Message. Og det gleder jeg meg veldig til, for jeg var jo nede i går og hørte litt rann fremdreva og gjorde klart til kvelden, og det låt så bra, så fine sanger de hadde og presenterte med et godt budskap. Det gleder jeg meg veldig til, og det tror jeg også mange andre skal få gleden av i kvelden altså. Og jeg skal være med og spille og glede meg til det. Jeg skal innrømme det. Det skal du være, Terje, og det setter jeg veldig pris på. Du, jeg, helt til slutt, et spørsmål til slutt her. Det arket som vi har som med planene for programmet lå fremme, og så var det en som tittet på det arket, og så ser hun navnet Olav Nygaard, ja. Ja, men han ringte til meg fra noe som heter noe sang i sør eller noe sånt. Stemmer det? Ja, det stemmer. Måtte du tenke litt nå? Ja, for det var vel en liten stund siden, og ja. Hvis det var en band som heter Rett Kurs? Aner ikke. Dette var Randi Filtvedt Johansen som sa at du hadde ringt og det til hun en gang og hadde hatt med deg å gjøre i den forbindelse. Men du, det var bare å fortelle at du var på lenge. Ja, men Randi har jo også vært også å synge sammen med datteren sin og mannen sin. Stemmer. Så, nei da, vi har hatt veldig mange forskjellige sangartister som har vært hos oss, og det er veldig bra. Vi kommer til å fortsette med dette her, det blir jo pause nå i ferien, men ellers så har vi boka fullt ut året, og det som er litt artig da, det er at jeg stadig får forespørsler fra sangere som har hørt om sangvennene våre, så som ønsker å komme og synge, og det er jo litt artig. Det er veldig artig. Det er stas å komme til dere. Det skal jeg bare innrømme. Vi snakker om det på øvelse. Men det har vel vært kanskje at vi har greid å samle mange. Det har faktisk ikke vært under 100 på sangkveldene nå de siste gangene. Og det sier jo noe da, når de fleste kommer fra bygda som vanligvis ikke går på møter. Men igjen, som jeg nevnte i sted, at dette her med det sosiale, at vi har denne halvtimmes kaffepausa og sånn, det betyr veldig mye altså, at folk får snakke sammen. Tenk på det, nå har folk sittet rolig innestengt i 2 år under koronaen, og det var som en dame ringte meg fra Drammen, hun lurte på hvor Mysen, Philadelphia-kirken i Mysen lå hen. Hun hadde ikke sterkt selv. Så hun hadde tenkt å ta drosje til Mysen. Nå oi, kom hun såpass. Ikke, det ble noe annet i veien, men da må jeg si at jeg er blitt så populær til å komme til byen. Her skapes det forventninger. Det er jo spennende. Ja. Tusen takk, Olav, for at du kunne stille på og fortelle litt om det arbeidet som du har gjort her gjennom mange år. Og så ses du og jeg i kveld, det gjør vi. Det gjør vi, og jeg gleder jeg meg veldig til Terje. Det skal bli koselig. Det gjør jeg også. Jeg har vært på bønnemøte nå, der har vi over 20 stykker som har bedt for sangkvelden, så det er nødt til å bli bra dette her. Det, ingen tvil. Dette blir bra, Olav. Vi snakkes i kveld. Tusen takk skal du ha. Give me Jesus, woos worship. Avisrunden.
Da var det på tide å titte litt på hva som skjer rett og slett I nyhetsbildet. Og vi kan begynne med å se på hva som står skrevet I Norge I dag. Her det faktisk litt fra TV Vision Norge, så det moro. Helbredet via TV ved en gudfeldighet. Da Harry Vik Andersen møtte Jo Hedberg for første gang I Norge I dags studio under helgens Tusen takk-sendingen på TV Vision Norge viste det seg at deres veier på guddommelig vis hadde krysset før. Og der kan du gå inn og lese mer om du vil vite hva som skjedde. Og så kan vi lese «Fikk kule I posten. Hets og vold har tidligere ført til politisk attentat. Det israelske politiet har pågrepet en 65 år gammel kvinne som mistenkt for å ha sendt drapstrusler til statsminister Naftali Bennetts kone og sønn.» Mm. Så her det litt forskjellig som skjer, Terje. Ja, det verden full av ting som skjer, ja. Og det å være politiker kan ikke være bare en spøk. Det, hvis det bare liksom ute for å få glans og ære, så får du en annen side av det her med trusler og fare. For det klart, som politiker så vil du alltid være en situasjon hvor du må ta noen valg, og noen liker ikke det valget du tar. Nei, det. Så det og det opplever du nok særlig I Midtøsten spesielt. Mm. Så nok det veldig. Det flere andre ting. Som når det gjelder Norge I dag, så det mange flotte artikler der som å lese, så det vel ikke noe annet enn å si at... Skal vi ta alt det, så kommer vi til å bruke en del av tiden på, og det skal vi ikke gjøre. Men jeg kan jo nevne dette med Pride-flagg på skolesekk, da det kommer vel du tilbake til litt senere i programmet. Eller så har vi også noen ganger går vi inn på en side som heter Denne dag, for å ta det. Hva skjedde 10. mai? I hvilket år, og så videre. Og det som da har blitt slått stort opp her, det hva skjedde 10. mai 1994? Og jeg vet ikke om du vet det. Nei. Nei, da må vi fortelle det, for det jeg som sitter med fasiten her. Nelson Mandela ble innsatt som president I Sør-Afrika 10. mai etter apartheids fall. Ja, ikke sant. Det var en stor mann, spør du meg. Han var utrolig raus og et godt hjerte. Han satt I fengsel altså I nesten 30 år. Ikke noen tanke på hevn. Nei. Han var bare ute etter å gjøre det som var godt. Vet du hva? Han for meg en stor mann. Ja, han hadde sikkert svakheter. Mm. Han hadde sikkert ting du kunne kritisere han for. Og noen ganger så kritikk nødvendig, men noen ganger så synes jeg vi skal gi folk ære for den hun var. Han hadde et utrolig stort hjerte og ønsket folket sitt veldig godt. Mm. Nå han død. Og jeg ikke sikker på om han har levd, om han har vært helt fornøyd med alt han har sett der nede. Det en helt annen sak. Ja. Det helt riktig. Ellers så står det om forskjellige interessante menn og kvinner som ble født og død. Det liksom sånn, dette her handler om på en sånn en side da, og det forskjellige personer som nevnes her. Jeg tror ikke jeg skal ta noe mer tid på dette her. Jeg tror jeg på tide med litt musikk, ja. På tide med musikk før... Først kanskje vi skal minne om konkurransen, tror du det, eller? Det var nok lurt. Skal vi det? Det tar vi. Vi gjør det. For da det muligheter for å vinne en kokebok, Terje. Jeg vet ikke om du glad I å lage mat, men her det I hvert fall litt hjelp å få. Og spørsmålet I dag hvem var den første kristne martyr? Ja, hva heter han? Hva heter han? Mm. Og kan du svare så send svaret ditt med navn og adresse og kodord MPD til 2210. Og du kan være med og vinne jødiske gleder. Bli med inn I det jødiske kjøkken. Jeg burde vel egentlig ha deltatt I konkurransen og gitt boka til sønnen min, for han glad I å lage mat. Faktisk. Ja, ikke sant? Du vet jo svaret, så jeg vet, ja, det flere som vet det, men da får jeg trekke. Jeg skal ikke bli inn på den konkurransen, I og med at jeg selv har funnet spørsmålet, så skal jeg ikke gjøre det. Det blir for dumt. Ja. Nei, men vi får få litt musikk mens dere med og svarer, og da skal vi høre The Resurrection med X-Tid. Yeah, dette blir tunget. Greier også. Vær forberedt på noe tungt nå. Ja, det river skikkelig den musikalske og sjelelige rota mi dette her. Derfor så har jeg plukket det fram også. Jeg synes dette flotte greier. Nå skal ikke ha et helt program fullt av sånn musikk. Det skal vi ikke ha. Men, skal vi si, en kar som godt kjent, og som kan du si, han har blitt regnet som en av verdens skal vi si, flinkeste imitator av Elvis, nemlig Kjell Elvis Bjørnstad. Du, det Bjørnestad eller Bjørnstad du heter? Jeg må bare ta det først, ja.
Det er Bjørnestad. Ja, da har vi tatt detaljene på det. Det sto nemlig det, men vi er så vant til å si Bjørnstad at det ved, at gammel vane er Mona Venne. Ja. Det er sånn det er. Du, koronaen er over. Det er full fart i samfunnet. Hvordan er det for deg? Heldigvis så har det nå snudd seg for meg også, med at det kom inn en god del oppdrag. Det var full tørke i 2 år, og det gikk jo hardt ut av økonomien, og så er jeg veldig glad for at det nå er blitt normale tilstand, og at jeg har fått masse oppdrag som vanlig som jeg hadde før koronaen startet. Mm. Jeg holder på å si, hva drev du mens du sudde på labben da, for å bruke et sånt uttrykk? Nei, altså, jeg fikk jo ingen støtte, for det, det har seg sånn at hvis jeg hadde arrangert konsertet selv, så hadde jeg fått erstatning. Men når jeg er en artist som de ringer, så er ikke en oppdrags... Da er ikke en arrangør, og da faller jeg utenfor. Da må jeg melde meg på NAV som arbeidsledig, sånn at jeg måtte gå på NAV da i 2 år med minimum av inntekt, da. Så det var utfordrende. Oi, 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 da har du virkelig fått vært igjennom det. Det forstår jeg. Da er det godt ja. Å være i gang igjen. Det er ikke noe som er bedre enn det. Mm. Du er jo en Elvis-imitator, og det kan du så til de grader. Jeg har jo sett deg flere ganger. Men en gang så overrasket du meg skikkelig. Da var du Louis Armstrong. Da var det vel nesten som jeg lurte på om jeg hørte den. Ja, jeg har talent til å imitere mange artister, ikke bare Louis og Elvis, men Louis Armstrong er jo veldig gøy, for den stemmen faller så greit til meg da. Sånn at det er mange som får hakeslepp når de hører meg synge What a Wonderful World, eller Hello Dolly, eller noe sånt noe. Så det, jeg synes det er kjempegøy. Ja. Du, når var det du fant på å gjøre sånn som dette her? Hvor gammel var du da? Du liksom tenkte, yes, dette her har jeg lyst til å drive med. Nei, jeg vokste opp i en familie med bare musikk hele tiden, og pappa spilte i band, og så var det sånn at vi som trio, vi var meg og så 2 søstre, og så pappa, så reiste vi rundt som Bjørnstad-trioen på møte og bedehus siden vi var 4-5 år gamle, så vi sunget. Så musikk har vært livet hele tiden, og det var naturlig for meg å synge det jeg likte, og jeg likte jo Elvis som liten gutt, og begynte å småsynge her og der, men det falt seg bare naturlig, og det ble bare mer og mer av det, og jeg ble flinkere og flinkere, og fikk en drøm om å være som Elvis da, når jeg var liten gutt, og sånn ble det jo da. Ja, men det er jo, skal vi si, jeg holder på å si, gå i en ham på den måten der sånn. Hadde du ikke noen betenkeligheter, eller hadde ikke folk rundt deg litt annet betenkeligheter med det? Siden har du vært etterlede med det? Ja, de hadde betenkeligheter, men jeg hadde ingen. Så jeg var som Bibelen sier, fokusert på selve målet og glemte alt rundt meg og alt bak meg. Ja, så det, og du fikk det til. Det må du jo si. Ja, nå har jeg levd av det i 30 år nå, uten annen jobb da. Jeg jobbet på en fabrikk i 4 år før jeg tog sjansen og slapp meg løs som artist på full tid. Og det har jeg ikke angret på, så det har vært et privilegium både på godt og vondt å leve av det. Man må være disiplinert og ta yrket på alvor da. Men du kommer jo fra, etter hva jeg har forstått, en kristen familie, som du sa, reiste rundt på møter, hadde møter og så videre. Og så blir du en, skal vi si, en Elvis-figur. Opplevde du noen gang spenninger rundt det? Ja, det gjorde jeg jo, for det var jo å gå ut i verden og slippe tag i det som var trygt og godt for folk rundt meg. Og jeg ble jo populær og smakte på livet av forskjellige ting, og det dro meg jo på en måte. Jeg mistet alle ankeret, men jeg var veldig opptatt av Elvis som idol. Han ble en slags gud for meg, inntil jeg møtte Jesus på nytt i 2009. Så var jeg veldig, veldig opptatt alt for mye av Elvis, og sånn at det var ikke hans feil, men det var jo min feil at jeg valgte å gå så dypt inn i idolet. Du skal ikke ha idolet, og ikke på det nivået, så det er ikke bra, for du mister fokuset på det som er viktig i livet. Du blir veldig selvsentrert, og alt handler seg om hvor bra du kan være, hvor god du er, og hva du kan oppnå, og så videre. Så det ble veldig tomt for meg, inntil jeg valgte
og spør Gud om hjelp til å til at Elvis ikke lenger skulle være kongen i mitt liv. Og når det skjedde, så var det et mirakel som skjedde inne med alt var blitt nytt. Jeg ser jo like den ut, men alt er blitt nytt innvendig. Du har ikke lenger lyst på det verden er tilby. Men paradoksalt, når jeg slapp det, så ble jeg bare bedre til å synge, og jeg hatt det bedre enn noensinne, men jeg prøver alltid å vitne om Jesus, og alt er blitt annerledes da, siden da. Så det er jeg veldig glad for. Det er et mirakel. Fantastisk å høre. Jeg må jo innrømme at jeg blir litt berørt av det du sier. Jeg synes dette her er fantastisk. Men du, jeg må bare spørre deg, når du da har opplevd denne forandringen, kan du si hva som har blitt hovedforandringen i 2009? For ja, du har blitt en bedre sanger, men det må jo ha, og det har skjedd noe inni deg. Hva er forskjellen? Er det fokus, eller hvor ligger han? Forskjellen er enkelt. Jesus flytter inn, Elvis flytter ut. Og så, ja, det, men da sier jeg det veldig banalt og enkelt. Men det som skjedde, for jeg sa til Jesus på mine knær at jeg kan ikke klare av egen kraft å bli kvitt interessen og av gudsdyrkelsen for Elvis. Og heller ikke det jeg gjorde i livet, det som du smakte på av livet, på ja, forskjellige ting uten å gå noe ut i det. Så sa jeg, jeg klarer det ikke selv, men jeg gir deg min vilje. Jeg overgir min vilje til deg, så må du finne en vei. Og da begynte jeg for første gang å lese ordet høyt fra Bibelen. Det hadde jeg ikke gjort før. Jeg hadde lest, men for første gang jeg tog det seriøst, og jeg las høyt ut, forkynte for meg selv, og gradvis i løpet av et år, så plutselig begynte jeg å høre fra den hellige ånd, tingene ble tatt bort ifra meg. Plutselig var lysten borte på det og det og det. Interessen for Elvis var sterkt fallende, og jeg begynte å vitne for folk at alt var blitt nytt inni meg, noe har skjedd. Så Jesus gjorde et arbeid som for meg var helt umulig på mange felt. Og livet, jeg har aldri hatt lyst til å oppnå noe mer i verden eller berømmelse. Men allikevel så ringer TV-en meg, de ringer meg fra både Farmen og Skal vi danse, og det ene og det andre. Men jeg har ingen lyst lenger dette. Det betyr ingenting for meg lenger. Det som betyr noe for meg er hva jeg kan bruke tiden min frem til jeg reiser hjem og til å gjøre Jesus glad. Jeg vil gjerne at han skal være stolt av meg. Jeg vil gjerne at han skal få brukt meg som hans plan var. Mm. Og det er en kamp jeg må ta opp hver dag. Men det er ikke en kamp for ikke jeg har lyst, men det er en kamp for det du møter i din vei hver dag, av forespørsmål og det ene med det andre. Men alt er blitt nytt, og selv om jeg snubler og faller, så husker jeg en sang når jeg var liten. Så Jesus, kan du komme med din smerte, med alt det som ingen andre kan forstå. Kun hos Jesus så vil du få freden i ditt hjerte, kun hos ham du full forlatelse kan få. Så jeg stoler på Gud, og jeg innrømmer mine svakheter, og jeg tar det hver dag framfor hans, og hans blod renser meg. Det eneste måten for meg å passe på at mitt navn er skrevet i livets bok, because that's all that really matters, is at navnet ditt er skrevet i livets bok. Du, Kjell Elvis, dette her er fantastisk å høre. Jeg synes jeg skjønner at dette her mener du alvor. Dette er ikke bare noe du sier for å gjøre oss glad her. Det er ingen hensikt. Men du er jo fortsatt en Elvis-imitator, og du er fortsatt en artist. Hvordan er det mulig å få tak i deg for å, skal vi si, komme på besøk i menigheten, eller hvor den ellers skulle være? Folk kan bare google Kjell Elvis, så kommer bookingen opp med i gang. Jeg er veldig lett tilgjengelig på nettet som Kjell Elvis, så de finner meg med eneste gang, og jeg kommer gladelig. Jeg har vært ofte både i bedehus og talt, jeg har vært i kirke, og folk har kanskje et bilde av meg, at sånn og sånn, og han er, men det er bare religion det. Men inntil de hører meg og ser at hjertet mitt er sant, at hjertet mitt, at det, for du opplever nemlig når en person taler sant, når det ekte varer, så vil du få innpass. Og det er ikke det at jeg prøver å få innpass hos noen, men jeg prøver bare å være ekte og vise hva Gud har gjort, og at det er håp for alle. Det er en vei, det er en farbar vei ut av det som er vanskelig.
Kjell Elvis, vi skal spille låta deg nå tatt opp på en, jeg tror det var på en brygge, som jeg fant den. Ja, ja, ja. Ja, vet jeg, ja, ja, men den, ja, du prater litt inn og allting, men det synes jeg er ærlig. Jeg var vel på litt gyngende grunn der, tenker jeg. Ja, ja, ja. Du mer vant til å ha fast, skulle si, litt ja. Fastere grunnlag, ja, men det gikk noe bra likevel, du har klart det bra. Ja, men dette så vil jeg jo si tusen takk for at du har stilt opp for oss, og Guds velsignelse inn i den tjenesten du står. Jeg helt sikker på at folk har lagt merke til hvem du er, så tusen takk for at du stilte opp. Så kommer vi til å ta kontakt med deg igjen. Jeg kommer til å ta kontakt med deg i en helt annen forbindelse, men vi gleder oss. Takk skal du ha. God bless. Ja, God bless, ja. Da blir det musikk av Kjell Elvis denne gangen. He walks with me and talks with me. Og det er vel en gammel Elvis-sang det da. Per Henriksen, jeg har kommet over noe på Facebook som jeg mener er ganske oppsiktsvekkende. Du skriver ganske rett ut at du har vært med på å se mirakler i Romania. Blinde som ser, blant annet, og så videre. Er det virkelig sant? Ja, det er virkelig sant. Vi har det på dokumentert på video også, i live. Og vi har også følt opp dem i etterkant og ser at de blinde som vi var for, de har fortsatt syn. De døve som aldri har hørt før, de har fått fullstendig hørsel og har fortsatt. Og de, ja, de som har vært lam, fått slag for eksempel, at nå er slaget borte og Jesus har helbredet dem, og de er veldig glad for at det er også helbredelse som har holdt, at ikke det har forsvunnet. Ja, men forstår du at dette her er jo mer eller mindre enormt? Altså, dette er jo ikke noe som vi er vant til. Ja, men det er jo det Jesus har befalt oss til å gjøre. Legg hendene på de syke og la dem bli helbredet med Guds kraft. For jeg tror noen ganger så forkynner vi en Jesus som var for 2000 år siden, og det er veldig bra. Ellers så forkynner vi en mektig Jesus som skal gjøre kraftige gjerninger i fremtiden. Men hva med nå? Vi forkynte en Jesus som er her og nå. Så når det kom en som var død på et øre, så sa vi, nå skal vi gå til den beste ørespesialisten som finnes i hele verden, og han skal hjelpe deg her og nå. Nå skal du få hjelpe. Så vi forkynte en Jesus som var her og nå. Og Jesus kom her og nå, og smukt sa det, så skjedde det. Men du er jo ikke den første som har søkt sånne ting, og mange opplever jo ikke at det fungerer skikkelig. Og så kommer du jo og opplever dette. Hva er det du... skal vi si, har fått tak i som de fleste av oss andre kanskje ikke har fått tak i på samme måte? Det er vel en Guds nåde å se hva Jesus har gjort, og så bare rive til seg himmelens rike med makt, og bare proklamere at Jesus er jo i går og i dag den samme til evig tid. Og når vi da forkynner en Jesus som er i dag, så kommer han og blir en i dag. Og ikke en liten Jesus, men en stor Jesus. Vi går til den beste øyespesialisten som finnes i hele verden. Altså, jeg har vært med på mange proklameringsmøter med store ord og stor forkynnelse, for å si det sånn. Når vi kommer til praksis, så kan det ofte være noe helt annet, og det ønsker jeg ikke å, skal vi si, anklage noen for. Det ønsker jeg ikke. Men det er jo fantastisk når du da faktisk forteller at du får dette til å fungere i praksis. Sånn rent praktisk, hvordan går du fram når du skal møte den syke? Og hva sier du, og hva gjør du? Det er jo kanskje forskjellige ting som skjer. Vi følger Guds ord som sier, vi skal legge deres hender på de syke. Ja, da legger vi våre hender på de syke, og Jesu kraft skal komme over dem. Så tar vi fram salveolja, salve dem og sier at vi kan salve dere med denne olja, men husk at en hellig ånd salve seg komme over dere og hjelpe dere. Og så forkynner vi en Jesus som er her og nå, som skal hjelpe deg nå. Og, ja, men du kan ikke bare si, du må jo ha tro på det da. Ja. Hvordan får du tak i den troen? Den får du fra Kristus, tror jeg, og bekjent med han. Så jo mer vi kjenner Kristus og ser hvem han er og hva han har gjort, jo mer lar den hellige ånd flyte kraften gjennom oss. Men det var ikke alle ganger alle ble momentant helbredet med samme. Mm-hmm. Og selv om vi hadde bedt en gang, så ga vi oss ikke. Vi bare stod på Jesu nå. Gud, vis oss nøkkelen. Hva gjør vi nå til at denne blir helbredet? Og da kunne det være forskjellige ting. Herren sa, du må påkalle kraften i Jesu blod. Bryt denne demoniske makten.
Du må få dem til å bare bekjenne Guds ord, at de har fått legedommen. Bare ta imot dem. De må kanskje tilgi andre som vi sukker til Gud. Mm. Og vi tok oss veldig god tid til å be for hver enkelt, helt til vi så smerten var borte, og til vi så Guds kraft komme over. Så enkelt kunne vi be en halv time før, så møtene dem, så skulle være to timer, be kanskje seks timer, og folk ville gå hjem, for de så at Gud opererte ved en hellig ånd. Spennende. Men dette her er spesielt i Romania. Hvorfor er det så åpent for dette her akkurat der? Ja, du vet, her i Norge så har vi kanskje mange goder, og det er godt det. Men der borte så hadde de ikke de samme godene, hadde ikke noe NAV-system. En pensjonist kunne få 2 kroner i måneden, som minste pensjonist ved Leviga. Så folk var fattige, de spiste nesten ikke noe, og var syltynne og var desperate. Ikke hadde penger til doktor, ikke til medisiner, ikke til operasjoner. Og når vi kom og presenterte Jesus som doktoren, Jesus som legen, så tok de imot det og ble mirakuløst helbreda. Så det var en kolossal desperasjon at jeg vil ha den kraften fra Jesus. Men er det spesielt i Romania du har, skal vi si, en tjeneste? Eller fungerer den tjenesten også andre steder? Det er underlig at det fungerer her i Norge også, bare forholdene til rette. Ja. Og at mange koble på denne kraften, for det er Gud som gjør det ved sin nåde og ved den hellige ånd. Så det er en helligåndskraft som går inn og kaster sykdommene ut. Så når jeg for eksempel de som er blindfødt, som aldri har sett før, når vi går inn i åndens verden og bare befaler disse dæmonene som har holdt dem bundet i sin blindhet, dere må bare gå nå i Jesu navn, så smukt så går de. Undelig hva som skjer. De må bøye seg for Jesu navnet og for kraften i Jesu blod. Og når de som aldri har hørt før, Niklas på 8 år, han hadde aldri hørt før, når vi ba, så plutselig så åpnet opp ørene seg. Og 2 år etterpå så var vi og sjekket opp, hvordan hører du? Ja, jeg hører perfekt, og nå kan jeg prate, og nå kan jeg lære meg og språket, for det kunne jeg ikke før, for jeg hadde ikke hørt hvordan jeg skulle prate. Er du klar over hva dette betyr for syke mennesker? For sykdom er jo en, altså noe som tar stor plass i livet. Jeg holdt på å si, kunne vi løst verdensproblemene da? Jo mer vi kan forkynne Kristus, og jo mer vi lar Kristi kraft komme til, jo mer vil vi se av disse resultatene. For det er jo ikke bare i Romania det skjer. Det har skjedd i Norge også. Og ja, kunne ha nevnt mange, mange eksempler på mirakler som har skjedd. Nevne et par stykker fra Romania. På, ja, du kan si her, kom vi til en familie som 2 stykker aldri hadde sett før. Og så sa vi skal gå til den beste øyespesialisten som finnes, hans navn er Jesus, og han skal hjelpe dere å gi dere syn. Og barna kastet seg på gulvet og ropte til Jesus, gi oss syn. Og så gikk vi inn i åndens verden, så befalte vi denne blindhetens ånd til å bare forlate dem. Og her kom Jesus med sin kraft, og begge fikk fullkomment syn tilbake. Og det er dokumentert, både på video når det skjedde, og det er også dokumentert når vi 2 år etterpå i 2021 var der. Og de ser helt perfekt på grunn av det Jesus gjorde. Var det ikke der det ble nevnt her i sted, at det var dem som kom til kvelden, og så trodde de hadde mistet synet? Ja, de ble veldig livredde, for når kvelden kom, så mistet de jo på en måte synet. Vi ser jo ikke noe godt i mørket vi heller. Nei, Jesus, jeg vil ikke miste synet mitt, hjelp meg, hjelp meg. Så de var litt livredde. Vi måtte forklare dem at vi ser heller ikke godt i mørket. Nei. Så det var flere ting de måtte lære, kan du si. Interessant. Så ja, men det er veldig spennende å se hvordan Jesus gjør det. For når du er inne på akkurat det her med, så nevner jeg bare raskt, Lille Niklas, 2019, han hadde ikke hørt på 8 år, var helt døv. Bestemora, Jenny her, hun hadde ikke sett på 17 år, var helt blind. Og på den kampanjen så åpner Gud øynene til Jenny, og like etter vi ba for han lille Niklas, så fikk han hørsel. Men hvordan går du frem? Jeg tenker på, du legger opp kampanjer, altså det er jo ikke bare å reise ned og ha noen møter. Er du hjemme hos folk, eller er du i en stor fotballstadion, eller hvor er du? Nei, vi har fått samarbeid med han her, Pastor Luka, som jeg ser hjem. Og han legger opp møter i de forskjellige segmenter-menighetene,
Og når vi kommer dit, så får vi lov til å presentere Jesus. Så vi kan godt bruke en time og bare fortelle om miraklet som Jesus har gjort, og folk synes det fantastisk å høre, så skapes det en tro. Oi, han fikk blind, han var blind og fikk syn, og han var død og fikk hørsel, og den var lam og kunne gå nå. Og da skapes det en tro at nå får jeg også hjelp fra Jesus. Og så tar vi oss god tid til å be for de syke. Er det et poeng, at du tar seg god tid? Ja, det ser sånn ut, for at det er flere ganger vi ber kanskje bare en gang, og så skjer det ikke noe. Og så sukker vi, kjære Gud, hvorfor kan ikke hun få hørsel på øret sitt, hun er jo helt død her. Og så begynner hun å sukke til Gud. Har vi da sagt, nei, det, og la hun bare gå, så har hun vært fortsatt død på øret. Og så kan det være at Gud sier, spør om hun er frelst. Og så kunne vi spørre, er du en kristen? Ja, jo. Ja, men vil du være en helhjertet kristen og tro på han og følge han helhjertet? Ja, ja, det vil jeg. Og når vi ber frelsesbønn, så sier det puff, pang, så hører jeg opp, ja. Fantastisk. Mm. Sånn har vi opplevd flere ganger. Det var en mann som var helt blind på et øye, og vi ba for han til han måtte få synet. Og jeg så inn i øyet, det var jo helt sånn grått. Og det der, det var, ja. Så ba vi første gangen, så fikk han ikke synet. Og så vi, kjære Gud, hva gjør vi? Og da stod folk og pratet en hel masse, og jeg sa, nå skal ingen prate, alle må be til vår Herre at han skal få syn på sitt øye. Og be som nå du, som hadde mistet syn på øyet. Alle begynte å be, vi forente oss i fellesbønn, og like etterpå så fikk han syn. Og da våkna pastoren og kom, og jeg må sjekke deg. Og han sjekket det, og sa, jeg kan bevitne at denne mannen har vært helt totalt blind på øyet, men nå ser han. Så flere ganger så måtte vi bare ta oss tid og be oss igjennom. Det tror jeg er en av hemmelighetene. Mm. Hvor Gud ville at de skulle tilgi, Gud ville at de skulle proklamere seieren, Gud ville at vi skulle stå enige i bønn sammen, og Gud ville at vi skulle ha nød for de forskjellige. Jeg skjønner at vi her er inne på et punkt som kan skape store forandringer for enkeltpersoner, familier og hele samfunn. Så jeg skjønner at dette er interessante greier. Jeg ønsker deg virkelig lykke til i den tjenesten du står i. Guds velsignelse med det du gjør. Ja, takk for det. Takk for at vi fikk lov til å komme og besøke deg. Ja, fint. Ja. Ja, spennende. Ja, det er spennende, det skal jeg si da. Det er, for å si det, det virker utrolig. Du tror, jeg måtte spørre, snakker du sant? Ja. Blinde ser, døve hører. Altså, det er ikke, altså, det, altså vi har et begrep i Norge som heter mirakel. Ja. Mirakel for mange mennesker er det samme som humbug. Ja. Det er det, men det han her sier nei, dette skjer. Det, og det gjør jo det, vi har jo en allmektig Gud. Ja da, det er riktig. Og det står jo at det var jo normalen når Jesus vandret her på jorda, og det, vi har jo fått bønnens gave. Det er helt riktig. Det er ikke, det er, når vi sitter med fasiten her og vet det, så er det ikke så vanskelig. Men for folk ute som er totalt ukjent med det, så må jeg jo, jeg forstår at dette her, hva er det de tuller med nå? Jeg tror stilte meg at folk opplever det, altså. Ja, absolutt. Men du har en spennende kar til som stadig opplever trosmirakler, for å bruke et sånt uttrykk. Ja, nå er jeg så heldig, for nå har jeg med meg Kjell Halltorp, som er pastor i Sion Vanse og leder for misjonsorganisasjonen Reach the Nations. Kjell, hjertelig velkommen skal du være til Midt på dagen. Takk skal du ha. Fint å være sammen med dere. Ja, veldig gøy. Og jeg sa jo nå nettopp at du er leder for Reach the Nations. Kan ikke du fortelle litt kort hva det er for noe? Reach the Nations er en misjonsorganisasjon som hovedsakelig har hatt Midtøsten som fokus, men også at vi har vært med og plantet menighet både i Makedonia og Albania. Men det var vi først, men særlig de siste årene har vi virket mye i Midtøsten. Og hatt konferanser der, og hatt fått kontakter med ledere for å være med og oppbygge dem. Og så ligger det mye på hjertene våre nå, og plante menigheter også, men også bygge opp bibelskoler i disse forskjellige menighetene. Og i Egypt begynte vi i februar, og vi har 80 stykker i Kairo på bibelskolen der, og det er vi takknemlige for. Men grunnlaget ligger i at vi har ledere og pastorer, som i eksempel da i Egypt, en
kjekk kar som heter Muddy, pastor der, som er rektor på skolen der, og som tar seg av det. Og samtidig så er det mye Birger Vrålsen og meg som er da ute og reiser i dette. Det er jo et fantastisk arbeid og en viktig mark. Og nå har jeg jo hørt at dere har vært på tur i Nord-Irak. Først en liten sving. Hva var det dere gjorde der? Ja, jeg har jo vært i Irak flere ganger. Jeg har jo også vært nede og hils på Abraham der, for å si det sånn, der han ble født, da, Uri Kaldea. Ja. Men denne gangen her så var vi oppe i en by som heter Dahuk, en millionby, og vi landet i Erbil. Også, det er mye folk som bor der oppe, og det er et kurderområde også, hvor det bor en ca. 8 millioner kurdere. Og vi skulle ha lederkonferanse der oppe, Retonation, og vi var da i en menighet der, pastoren heter Firas, en flott kar, og det kom jo ledere helt fra Bagdad, og unge ledere også, som vi ser som virkelig som en fremtid for Irak. Så spennende. Og så skulle dere jo videre, Kjell, og jeg forstod at dere fikk, og spesielt du fikk litt problemer på vei inn til Tyrkia. Hva var det som egentlig skjedde? Ja, altså, det som har skjedd i Tyrkia, det er jo noe som har skjedd før som gjorde at dette kom inn nå. Vi har jo, Regeneration har jo hatt konferanser i Istanbul siste gangen for 2,5 år tilbake. Da hadde vi medarbeiderne våre inne fra Midtøsten, og vi hadde med norske forkynnere der også, Håkon Fagervik blant annet. Og Tyrkia er veldig stramt, for å bruke det uttrykket, når det gjelder å forkynne evangeliet. Så det som må ha skjedd, det er at noen fra hotellet har meldt fra til sikkerhetspolitiet, og når da jeg kom inn da, der på kvelden og på natta, så var jeg ikke ønsket velkommen, og det var jo helt overraskende, fordi at vi på fredagen skulle ha møte nye ledere der, for også har det ligget på mitt hjerte i lengre tid å starte bibelskole i Istanbul. Istanbul er jo en by på 15 millioner mennesker, og det er jo ikke så veldig lenge siden at Erdogan bygde faktisk en moské til over 1 milliard der. Og det er, som sagt, det er stramt når det gjelder evangeliet, og på grunnlag av det da, så tok de meg, og jeg fikk ikke lov til å gå inn i byen eller inn i Tyrkia. Så det var litt, og det var jo ikke så veldig koselig, fordi at det som er grunnlaget dette her, det er at man ikke får lov til å være der og forkynne evangeliet og hjelpe menighetene som er der. Og det som også har skjedd, det er jo at misjonærer har blitt sendt ut, og flere, og det har strammet seg til i det siste. Så dette er ren kristendomforfølgelse, og det er jo faktisk noe som bør tas opp sterkere på det politiske nivået også. Ja. Så dette var jo også, ja, de første kristne ble jo veldig rammet av forfølgelse, og det skjer jo andre steder, og nå også med deg, Kjell, og det er jo ikke første gang, har jeg forstått. Hvordan er det man reagerer i en sånn situasjon i møte med sånne maktpersoner som anholder en, da? Hva sier man? Ja, det er jo et veldig godt spørsmål. Fordi at jeg har jo lært litt i landet, for jeg er jo blitt arrestert et par ganger før, og det er Jordan, og sitte i fengsel der, og det var noe helt annet. Det var knalltøft hvordan de behandler folk, kan du si. Og det jeg måtte lære meg, det er å være tålmodig og diskutere med dem, det nytter ikke. De har hele sitt opplegg, så de følger nøye. Og husk på de som tar oss, det er jo, de bare gjør det som de blir bedt om, og gjør de ikke det, så mister de sikkert jobben. Og det ender med da til slutt at du blir låst inne, og nå kunne jeg, var jo så takknemlig at nå kunne jeg reise dagen etterpå, tidlig på morgen, sammen med Birger og Kjetil, som også var med på denne turen, hjem igjen til Norge. Det er litt av en tur, altså. Ja, det, særlig da den siste natta,
Du var ju lite sliten när du kom där för du har ju vi har ju haft möten och stått på hela tiden så det märkt sig om man har passerat 45 som jag försöker fullt se. Ja, det är våldsamt. Min kollega Terje har ett litet spørsmål till dig Kjell angående detta. Ja, Kjell, du har hej hej Kjell. Du har ju varit ute i uvær før du för att si det på den måten bruke den metaforen där. Men evangelia har likevel ett slags genomslagskraft här och där. Det blir ju stadig folk frälst ned där och det kommer nya. Hvordan blir det nådd då? Ja, det gör det. Det gör det. Det var exempel i Nord-Irak nå, det var väldigt positivt alltså se den öppenheten och hungern efter Gud. Och kraft i den profetiska salvelsen som var där, hur Gud uppmuntrar ledarna och i Irak där också att det är en ny tid och utrustning till att vara frimodige trots i vanskeligheter. Och exempel Irak är ju en nation som har gått igenom så mycket vanskeligheter och problem. Det finns knappt en familj som inte har någon som har blivit drept, kvinnor som har blivit våldtatt, så mycket nöd och smärta. Men det är tid också för den nationen och vi ska också ner till Bagdad och ha konferenser där och hoppas att starta en bibelskola där till nästa år. Och men evangeliet går fram som du säger också i Tyskland, det är överallt där evangeliet förkynnas för det är Guds kraft till frälse. Och Tyskland hade ju den första stora väckelsen. Alla de styr sändmenheten som du läser om i Uppenbarelseboken, det är ju från Tyskland. Så på en eller annen måte så må Gud komme igjen der på en kraftig måte på sitt sted. Vi må bare be og tro på det. Ja, Kjell, vi heier på dere. Så det er et viktig arbeid å gå inn blant muslimene. Kan jo ikke være lett, og det hører vi ut fra erfaringene du har gjort deg nå. Men tusen takk for at du delte fra denne reisa, og Gud velsigne deg og Margot rikelig. Ja, men tusen takk og Gud velsigne dere i det viktige arbeidet dere står. Vi er glad for å være en del av Visjon Norge. Så ha en skikkelig god dag videre. Tusen takk. Det var Kjell Halltorp, ja. Pastor hos Sion Vanse du, og på farta. Han har passert 45. Vi vet at han har passert mer enn det. Ja. Og det er helt utrolig. Han har jo alltid brent for evangeliet siden jeg var helt ung. Mye yngre enn det du er nå. Ja. og han er der enda. Det er sterkt. Det må jeg si, det å liksom se fram til sommeren. Ja, da skal vi starte bibelskolen. Vet du hva? Du snakker om altså, å ha en kraft, en innvendig kraft. Ja. Det er ikke en som setter seg ned, det er synd på meg, livet har gått ifra meg. Nå er jeg syk og elendig. Makan altså. Det er helt spesielt, og jeg tror det, når du er med Herren, så går det på helsa løs på en god måte. Ja da, det er et problemfritt liv, er det ikke, men du har et liv, altså ja. du vet at du lever i den beste atmosfære, ja. Og med den beste framtid. Mm. Du er dømt til å seire. Det er det, vet du. Du har framtiden foran deg, ja. Faktisk. Nei, det er godt å få seiersrapporter, hva Gud gjør og hans arbeidere. Kjell Halltorp er der inkludert, du, absolutt. Vi er glad i å prate videre, du og jeg, ikke sant? Ja. Vi har mye på hjertet. Vi, ja. Nå ser jeg at neste gjest har kommet, men ja. Vi skal ta en liten sang, eller hvordan var det? Ja, skal vi ta When We Pray, kanskje, med Torin Wells? Vi gjør det. Naturfilosofen. Kom og være med på film, kom ja. Kom og være med på film. Bli med på barnetv. Så du blir med på naturinnslag her. Mm. Visste du at det er 519 fuglearter som er observert i Norge? Og det er ikke helt uoverkommelig da å lære de norske fuglearterne å kjenne. Det kan de aller fleste klare. Når det gjelder insekter, derimot, så er det ikke 519 arter, men der er det 17 000 påviste arter i Norge. Og man antar at det er kanskje med alle uoppdagede insekter, så er vi kanskje opp igjen 22 000 forskjellige insektarter. Og da sier det seg selv at hvis du skal lære disse artene å kjenne, så har du en veldig vanskelig jobb. Nesten umulig jobb.
Men nå finns det hjelpemidler fordi at det finns store artsdatabanker på internett. Og så er det apper på din mobiltelefon som er koblet opp imot disse. Og hvis du da ser et fremmed insekt, så kan du faktisk ta bilde av det. Og har du en 2-3 gode bilder, så skal det veldig mye til at den appen ikke klarer å guide deg til den rette arten med det latinske navnet, og i tillegg masse informasjon om den arten også. Den tilgjengeligheten har vi. Og det ikke lenge siden, ja, eller en stund siden nå, da lå det litt snø her, så fikk jeg plutselig se et merkelig insekt på bordet. Her jeg sitter nå da. Og det litt rart å se noe som ligner en bie eller veps eller en flue på bordet sånn i april, vet du, det stemmer ikke. Men jeg tok bildet av den og fikk skannet bildet, og da sto det at det var 100% sikkerhet at det var en vårsandbie. Jeg har aldri hørt om vårsandbie. Men så leste jeg litt om den, da, for da kan du trykke på linker, ikke sant? Og da stod det at den den aller første bia som kommer ut etter vinteren, og så oppsøker den da seljekvister, hvor det da finnes en sånn stoff som den veldig glad i å spise. Så naturen den veldig mangfoldig og interessant, men nå det også så kraftige hjelpemidler at du kan lære deg å ta rede på det aller, aller meste uten å være professor. Der fikk vi litt naturfilosofi her på ettermiddagen. Og nå har vi med oss dagens neste gjest, KrF-politiker Nils Samuelsen. Velkommen til Midt på dagen. Takk for det, ja. Og nå det jo sånn at skolesekker i Troms og Finnmark skal deles ut til førsteklassinger, og disse da en varseltrekant, og så det et pride-lignende symbol i midten der. Og dette får deg til å reagere, Nils. Hvorfor det? Ja, det jo sånn at vi i Troms og Finnmark har jo tradisjonelt brukt å dele ut en skolesekk til alle førsteklassinger, og det jo ganske mange i hele våres store fylke. Og sekken har jo tidligere vært sånn at den har vært selvlysende, så det har vært brukt til å ha skolebøker i, og at ungene skal kunne ferdes trafikksikkert når de færer ut på veien. Så derfor var jo egentlig man ble forundret da årets skolesekk ble delt ut, eller skal bli delt ut, og jeg ble også gjort oppmerksom på det fra en del foreldre om at årets skolesekk hadde varseltrekant, men inne i varseltrekanten så var det et pride-symbol. Og det har jeg da reagert med at jeg har skrevet et leserinnlegg på at jeg mener at seksåringer skal ikke ha en sånn merkelapp på sin rygg, og overskriften jo da at den første skolesekken i år den sekk som skylder mer enn den samme. Ja, det jo nettopp det at det ulike meninger rundt dette. Har du fått noen reaksjoner på at du har gått ut og sagt at du ikke synes at dette noe du kan stå inne for? Noen fra andre siden som har sagt imot deg? Jo da, det medførte jo egentlig ganske stor debatt på det her saken i våre aviser her oppe, og det jo mange som mener at det var jo en uskyldig symbol, og at hvorfor ikke kanonene hadde på. Så det ble da en ganske stor debatt rundt om i fylket på den her, og det jo en debatt som pågår fremdeles, og som jeg mener som prinsipielt er nødvendig å ta også for fremtiden, hva ønsker vi å utsmykke skolesekkene med som vi gir til våre unge. Hva det Pride-flagget symbolerer? Nei, det altså, vi vet jo det at det jo stor debatt omkring det her med Pride og Foreningen Fri, og det jo også nå på vårparten kommer det jo til å bli mange markeringer i den anledning, sånn at det som vi tenker jo at vi kan ikke stå inne for de verdiene som de forfekte, og
vi tänker ju också att våra unga ska i vart fall inte vara med på och måtte bära den debatten på sin rygg så tidigt. Så att det är egentligen todelt, att för det första så är det en principdebatt som vi önskar rätta till fylke, vad vi önskar utsmycka säcken med, och för det andra så är det ju en debatt på det att det är många av oss som är också föräldrar som inte kan stå bak den ideologin och den politiska påverkningen som också de organisationer som bland annat brukar prideflagget förfäkta. Ja, men man kunde ju nästan ha sammanlignat det med att man skulle tagit ett politiskt partis symbol och tagit det på alla skolesäckarna till förstaklassingarna på en måte. Vad tänker du? Ja, det var det också. Jag ställde ju också ett spörsmål om visst man nu delar för fylke ut en jacka för exempel till alla mellan 40 och 50 år i fylke med en speciell märke på så och sagt att man ska aldrig bära den, så har vi ju så vuxna ville protestera och säga att nej, det blir inte aktuellt och det önskar vi inte att göra. Men en sexåring är ju inte stand till att värdera det och då blir det också helt fel. Och jag tänker också så att man kan ju ta ett exempel av några lag och föreningar, så att visst nog folk är med i ett lag så har man ofta det laget sitt namn på ryggen som fortäller hvilken lag man tillhör. Mm. Och i den måten så är det ju på en måte en snikinföring av ett symbol, en sexfarga, regnbue symbol som långt på när alla kan vara med på, som heller inte vi som kristna föräldrar önskar och uppdra och våra unga i och sätta dem på dem stryk. Och där säger du något om den sexfärgade regnbuen. För regnbuen är ju ett bibelskt tecken, ett löfte ifrån Gud. Vad betyder det för dig, den bibelska regnbuen? Ja, så när det gäller den bibelska regnbuen, och det är ju också någon som har förfäktat det och sagt ja, men det är ju liksom beskyldigt, det är ju en regnbue. Men där är också svårt det att den regnbuen som jag ser på himmel, den har sju färger och det här är en sexfärgad regnbuesymbol. Och bland annat så är ju en viktig färge, nämligen den här indigofärgen, tagit bort, som också symboliserar Guds närvaro genom Jesus Kristus till oss. Regnbuen i sig själv, den ger ju ett symbol på hopp, och den är ju hämtad från första Mosebok när vi läser 9 kapitel om det att utsätta regnbuen som ett pakt och ett tegn om att han inte skulle låta världen gå under med vann längre. Men när man också läser i andra Peters brev, det 3 kapitel, så ser vi också att den översta fargen, nämligen rödfargen, symboliserar ju också att den världen som vi lever i ska också gå under med Jesu igenkomst och därmed ild, som vi läser i Peters brev. Mm. Tänker du att mycket av detta som det symboliserar är ett upprör mot Guds skaperordninger? Ja, jag syns ju det att det är beklagligt att man på en måte brukar ett symbol som är gett oss för Gud och som vi också ser på den naturliga himmel till att förfäkta ett syn som nog inte jag personligen har och många med mig inte har. Och då blir det ju på en måte att man syns att regnbuen är ett fint tegn och skulle gärna brukt det, men på många måter så blir det att skapa onödig mer debatt. Och också i det här tillfället att man önskar att pålägga ungan och gå med det här. Och det har ju också varit symboliserat för så vid regnbuen med det här genom coronatia om ett hopp om att det ska gå bra då med en syvfarga regnbue och en hel regnbue som är ju ett gott symbol. Men i det här tillfället så vart jag och protestera, och det är många med mig som är eniga att vi syns inte att det är rätt att sätta det på en sexåring sin rygg. Vi tänker att det borde varit naturligt att ha ett vanligt varseltrekant med barn, skolväg, som en markering för ett skilt som jag skriver oss i inlägget, att det här vanliga vägskyltet, det skulle vi alla lära och följa, men det skiltet som här är satt, det är inte ett skilt som vi önskar att stå bak på väg, och många föräldrar och politiker.
Nils Samuelsen, tusen takk for at du kom og delte ditt synspunkt om denne saken her på Midt på dagen, og så ønsker jeg deg en strålende dag videre. Ja, takk, takk. Jeg ligger så. Ha det bra. Det var KrF-politiker Nils Samuelsen som uttrykte sin mening angående Pride-flagg på førsteklassesekkene i Troms og Finnmark. Nå skal vi få høre Dancing on the Head of the Serpent med Jerusalem. Dette glemmer jeg aldri. Det mange fine historier der. Det personlige å finne. Ja, flott å høre hva folk opplever med Herren også. Ja, absolutt. Her får vi jo litt av høydepunktene da. Vi gjør jo det. Ja. Det gjør vi. Kort og godt. Du, vi er nærmere seg. Vi har 8 minutter igjen. Nå litt mer enn det, men ikke mye. Og konkurranse har vi jo. Nå er det siste sjans også. Nå er det siste sjans. Spørsmålet er, hva het den første kristne martyr som da døde rett og slett da? Ja, martyrdøden. Det er spørsmålet. Hva var hans navn? Kan du navnet, så må du sende svaret ditt til 2210 med navn og adresse og kodeord MPD. Og så er det sånn at du får 3 minutter på deg, for nå kommer en sang som varer i cirka 3 minutter. Ja. Men og, ja, du kan jo vise frem hva du kan vinne da. Ja, skal vi gjøre det? For raskt. Vi tar en liten teaser her. Jødiske gleder er premien. En kokebok. Ja. Og vi skal røpe at noen har allerede sendt inn svar, det her. Men du har fortsatt muligheten, men du må skynde deg. Så skal vi ta da trekning i løpet av sangen, for så du må skynde deg. Og så skal vi ta det, men nå, Whole Heart, Brandon Heath. Der var vi tilbake igjen. Whole Heart hørte vi der. Har vi fått en gjest I studio også? Det var jo koselig. Ja, det veldig koselig. Du vet at, ja, Randi, du har vel noe på hjertet, du? Det koselig det, når vi får det sånn. Ja, ja, litt ja, sånn ekstra gjest på tampen. Ja, nei, vi har faktisk hatt en konkurranse I dag, ja. Og vi har trukket en vinner. Mm. Men først må vi jo si, hva var da spørsmålet, og hva svaret? Ja, hva het den første kristne martyr? Mm. Svaret Stefanus. Det det. Ja, og så det noen som sikkert har hørt om Stefanus Alliansen. De jobber ja. For martyrer, altså folk som I en forfølgelsessituasjon da. Ja, ja. Ja. Så det kjente ikke du til? Nei, det var nytt for meg. Spennende. Det mye folk som jobber med sånne viktige saker. Det mange saker. Og det finnes vel ingenting som berører oss så sterkt heller. Nei. For vet, å kjempe for sin tro. For livet ikke vi vant I Norge. Nei, det rett det. Ut sagt. Vi vant til at det stor toleranse for forskjellige typer tenkning. Mm. Det har strammet seg til de siste årene. Jeg trodde ikke det da jeg var ung at det skulle skje. Nei. Men det har faktisk skjedd. Ja. Og jeg forundrer meg over det. Men ok, ja. Sånn det. Sånn det. Men vi har jo en vinner. Ja. Det har vi. Og den som har svart rett. Det flere som har svart rett. Men ja. Den som ble trukket ut Arne Johan Madland. Og fra Vigrestad. Ja. Vel, gratulerer Arne Johan Madland. Du har vunnet Jødiske gleder, en kokebok da, fullt av oppskrifter, da, sikkert av tradisjonell jødisk mat, vil jeg tro. Så her det bare å kokulere og kose deg og prøve ut det. Kanskje invitere noen på middag. Det alltid fint. Ja, det jo, eller andre ting. Det masse ting der. Ja. Og det litt artig da, at jeg har en sønn som har blitt så innmari glad I å lage mat. Sier du det? Men jeg nøyer meg med å ete han, ja da. Ja, det jeg mer der, vil jeg si. Ja, ja. Så det, men det flott. Med, jeg har en kone som legger stort hjerte I det å lage god mat. Mm. Det betyr mye for henne, rett og slett. Jeg kan gjøre det ganske mye enklere. Så det ikke min mat som alltid velger da. Nei, vi lager noe selv. Kjøper noe på butikken. Hun skal helst lage det meste selv. Kjøper sånne råvarer. Mens jeg kan godt kjøpe meg fjolene, så det spinner ingen roll for meg. Nei. Men der vi forskjellige. Ja. Jeg veldig glad I å spise god mat. Men det det å ta seg tid til å gjøre det, ja, det. Og lage det. Og det jo mye forberedelser. Det det. Det krever en del. Ja, men når
man har en sån bok så är det lite lättare att komma igång. Utan tvivel, helt säkert. Ja. Det blir nog inte jag som kommer att bruka den boken mest, jag måste bara innrömma det. Nei. Men du, vi ska ta en liten uppsummering av dagens program. Mm. Igår kväll så var vi inte säker på vad vi skulle finna på för att detta kom lite brått på oss bägge två av olika orsaker. Men vi har kommit igenom det. Det har vi, ja. Og vi har jo fått snakket med så mye fine folk, så det godt at man kan bare ta en liten link, og så plutselig kan man snakke med mennesker over hele Norge, eller hele verden også, faktisk. Faktisk så kan vi det. Vi har vært innom en Olav Nygaard, vi har vært innom Kjell Elvis Bjørnestad. Du har skaffet et par gjester, Rune Borgsø. Mm-hmm. Kjell Halltorp, det var jo en høydare, spør meg. Ja. Absolutt, han har jo alltid noe å fortelle, og vi bare liksom, wow, man gir seg ikke. Han er jo også. Så det jo veldig bra. Du har vært innom Nils Samuelsen, som da jeg har vel antagelig, som da har blitt leder for KrF I Nord, tror jeg mener. Mm-hmm. Det det, så det var mange fine gjester I dag, men nå vi ferdige. Takk for oss. På dagen.